Popodusche, toalett med bidé-funksjon. Etter en enkel montasje av toalettdusjenheten på ditt eksisterende toalett, toalettdusjen klar til bruk. Alle deler som nødvendige for monteringen inkludert. Økt velvære, spesielt under svangerskapet eller ved sykdommer i analområdet. Med toalettdusjen kan du nå oppleve hygienisk rengjøring. Optimal helse og hygiene for deg og din familie. Tallrike integrerte funksjoner sørger for at toalettdusjen hver dag klar til innsats. Dusjdysen rengjøres automatisk etter hver anvendelse. Ladydusjen rengjør med spesiell myk vannstråle. Særlig før, under og etter svangerskapet kan du på denne måten unngå underlivssykdommer. Jevne frem- og tilbakebevegelser av rengjøringsstrålen sørger for den grundigste rengjøringen. Dysen kan innstilles etter ditt behov i fem forskjellige posisjoner. Den integrerte massasjefunksjonen rengjør etter ønske med en lett pulserende vannstråle. I tillegg til rengjøringen opplever du en behagelig massasje. Vanntemperaturen har en tretrinnsregulering. Tørkingen foregår med integrert varmlufttørker. Intensiteten kan du regulere etter ditt behov. Seteoppvarming med flere trinn kan etter ønske settes på. På denne måten setet alltid varmt og behagelig, selv om vinteren. Ved nattlige toalettbesøk kan du sette på blått lys i toalettskålen for å skåne dine trette øyne. Spesielt energibesparende. Popodusche aktiveres først ved berøring av toalettdusjenheten. Ved siden av de mange funksjonene overbeviser toalettdusjen fremfor alt med den raske og lette montasjen på det toalettet du allerede har. For å montere toalettdusjenheten fjerner du det gamle setet og skyver toalettdusjenheten på holderen som leveres med. Toalettdusjenheten kobles så til toalettets vanntilkobling. Som strømtilkobling trenger du bare en vanlig stikkontakt. Din toalettdusj nå klar til bruk. Med toalettdusjen har du bidé-funksjonen direkte på ditt toalett. For ytterligere informasjon, se www.popodusche.com.